Velkommen. I dag skal vi lære litt om eksotiske retter, for i forrige uke begynte muslimenes hellige måned ramadan. Og dermed også fastemåneden, hvor muslimene ikke kan spise om dagen. Men når sola går ned, da tar man fram det beste man har og spiser et stort festmåltid. Og med meg i matkroken har vi en av Pakistans aller mest kjente kokker, Mehmet Iqbal. Og med som tolk, Khalid Raja. En stor applaus! Han sier at hvis det ikke vantro slutter å klappe, så går han ut med en gang. Fordi de må ikke klappe, fordi høyre hånd for oss er den rene hånd, mens venstre hånd er den skitne tørker seg bakhånd. Og den venstre hånd må derfor bøye seg i respekt for den høyre hånd. Og dere kan eventuelt la den høyre hånd slå og denge løs på venstre hånd. Og straffe venstre hånd. Akkurat. Men for å starte med selve lammegryta, hva slags grønnsak er det for eksempel du skjærer opp her nå? En vantro tok på grønnsaken. Grønnsaken er uren. Hvorfor gjorde han det? Grønnsaken er uren og må kastes og kan eventuelt spise en hund. Og den hunden kan ideelt sett tilhøre en hore. Men det kan vi se gjennom fingrene på. Det er ikke så farlig. Nei, det kan vi sikkert se gjennom fingrene på. Nei. Vel, her er det i hvert fall en veldig kjent grønnsak. Hvordan er det man skal tilberede den? Agurken skal drepes og slaktes etter muslimske hellige regler. Tuppen må peke mot fullmånen. Hva er det som skjer her nå? Han sier at du har månefjes, og du har månen når man skreller mot den. Akkurat. Ja. Ja vel, jeg lærer veldig mye i dag. Det er det ingen tvil om. Men her er altså da lammekjøtt. Ja, jeg skal ikke røre det. Jeg vet det er uren, så... Ja. Men lammekjøttet, det skal skjæres i strimler og has oppe i gryten. Er det så? Er det det som er... Den vantroe urene tok på fjøla. Fjøla må kastes. Og kniven må kastes. Og de ekstra knivene. Og servietten må kastes. Og agurken må kastes. Kaste de fine knivene der. Han sier at de fine knivene kan hun til jorda bli glad for. Akkurat. Han sier han må kaste kjøttet også, for det var borte i fjøla i sted. Men det var jo etterpå. Han sier tiden går i sirkel i Pakistan. Så rent blir urent hvis det først har vært borte i noe som var rent årsak virkning i bytteplass. Det var vanskelig først. Forstå for deg, din dumbom. Ja. Vel, da er vi vel i og for seg i mål. Kanskje vi skal smake på sausen, da? Vantro kan ikke smake, da blir uren ren. Vel, vel. Takk for i dag. Vi ses om en uke. Takk for at du kom, Mehmet Iqbal. Det var veldig koselig. Uren mann tok på meg. Nå kaster jeg meg selv. Jeg kan ikke være kokk mer. Jeg kan være kokk for hunden til jorda. Takk for i dag. Koselig var det.